Veldig hyggelig å komme mat. Det de måtte fiske med i dag. Jeg vet ikke om dere ser dette. Det anka, en dype blekksprut, som fisker er veldig glad i. Vi har seien her, som dere kan se der. Det den fisken som vi har mest av her i tanken. Det kanskje den smarteste fisken vi har. For den klarer ofte å svømme sammen med alle fiskene, og så stjer maten før de får tale på. I tillegg i tanken, så har vi denne store fisken. Det noen har framme opp med en hånd hvis vi vet hva den fisken heter? Du? Go.